Kenguru, her er vi igjen. Vi spiller basket, ja som en. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Vi hopper, dunker, så du den. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Vi takler, dribler, kommer frem. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Og 1, 2, 3, så sitter den. Og 1, 2, 3, så sitter den. I basket er vi kjempebra. I basket tar vi skikkelig av. Jeg er Arne. Jeg er Anton. Jeg er Nilsson. Jeg er Kevin. Jeg er Junior. Med hopp og sprett og tjo og hei, vi banker alle på vår vei. Og 1, 2, 3, så sitter den der. Og 1, 2, 3, så sitter den der. Og 1, 2, 3, så sitter den der. Kenguru, her er vi igjen. Vi spiller basket, ja som en. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Vi hopper, dunker, så du den. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Vi takler, dribler, kommer frem. Hei! Kenguru, her er vi igjen. Og 1, 2, 3, så sitter den. Jeg elsker måten du kjører på. Skulle ikke tro det var en dag over 20. Kjære niese, vi skal opp til store ting sammen. Vi er en sterk familie. Du tok ordene ut av munnen på meg. Vi er som skapt for hverandre. Vår forbindelse med Rober kom absolutt til rett tid. Ikke noe problem, onkel. Jeg tar meg av dem. Dette får gjøre nytten. Hva skjedde? For en mottagelse, gutter! Se på dem, de er helt sprø! Det får du si! Dødskult! Å, pappa, se så søte! De er skikkelig søte! Fåsnese vipirer har forlatt farlig sitte til et hemmelig sted! Det gleder meg at dere har takket ja til invitasjonen. Bare kom inn, ærede vipera og mester F. La bagasjen stå. De har viktige ting å snakke om. Jeg er så utålmodig. Takk, deres høyhet. Det er ingen tvil i min sjel om at vi kan utrette store ting sammen. Ja, selvfølgelig, Rober. Og min niese føler det samme. Å få være deres samarbeidspartner er en ære, deres høyhet. Det må jeg si. Du er en veldig attraktiv kvinne. Hæ? Dere kjenner vel begge min kjære Roxana? Fortryllende, deres høyhet. En glede å treffe deg. Nydelig antrekk, fjorårets modell. Roxana! Du bestemmer, min stjerne. Åh, gå vekk. Mine nye partnere og jeg har viktige saker å diskutere. Og nå, kjære medarbeidere, til arbeid. Kom nå!
Dette er Roy Walter direkte inne fra Farley City. Dette er århundrets kamp. En stor kamp vi alle venter på. Kengurune spiller mot Mad Hans, og spenningen er ulidelig. La oss gi dem en applaus. Her er de, kengurune! Heisan! Hallo! Hei, folkens! Stå på! Store atleter, jeg snakker om Manhattans! Og dette er Roy Walter, direkte inn her! Ja! Ja! Hei! Ja! Sultan Robur signerer denne kontrakten og inngår en pakt med Vipera, en svært forførisk kvinne. Og med hennes onkel, ærverdige mester F. Les du, ærede kvinne. Du har en så fortryllende sopranstemme. Vi forener vår styrke, så vi en gang for alle kan ta de forferdelige kenguruene og de forferdelige plantene av gull og den forferdelige kenguruøya. Det er lykkens dag hos Sultan Robur med samling av våre tre signaturer i tillegg til våre æresord. Ja, det høres i hvert fall bra ut for meg. Hva sier du, onkel, våre æresord? Det høres helt perfekt ut, deres høyhet. Og nå bare en liten signatur der nederst på papiret, så kan vi starte arbeidet. Kom igjen, mine venner, la oss signere i blod. La oss vise dem hva vi har lagd da. Ja vel, Kevin. Kom igjen! Ken, Ken, kenguru! Vi skal ikke la de folka slå oss. Greit. Skal vi vedde om vi vinner? Stopp veddingen og start med driblingen da. Oi. Nei. Kenguruer! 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 Kenguruer!
så. Og hei, vi får vist en fax. Her står det at kenguruen er blitt invitert til Virtuma for å spille omkamp mot Manhattans. Og nå, ærede venner, det som gjenstår for oss nå er å vente på leveringen av sakene. Deres høyhet, de er absolutt kongen over det geniale, de er helt tydelige. Planen er beundringsverdig, deres høyhet. Hjelp meg, deres høyhet, hjelp meg! Karatagas, kom og arrester min kone! En feil du skal betale for, Roxana. Siden de fremmede kom til palasset, har du ignorert meg. Kom tilbake, min drømmeprins. Før henne bort! Jeg vil ha henne fengslet øyeblikkelig! Dere skjønner, mine venner, vår styrke er samhold. Planen vil virke fordi ingen vil forråde de andre to. Ikke sant, er det Vipera? Vi trenger ikke spørre, deres høyhet. Du kan bare pakke sammen med en gang. De kan alltid regne med meg, deres høyhet. Og gjett om jeg har en overraskelse til deg. Dette kan ikke sies for ofte. Ingenting er viktigere enn vennskap. De dustene, de svelger det rått. Hallo, hallo. Bituma Lufthavn, kom inn. Dette er Kilo, Erik, November, Golf, Ulf, Rik, Ulf. Vi er klare for landing. Hallo, Bituma. Kom inn. Jeg gjentar, det er kengruene. Kom igjen, Vipera. Aktiver magnetfeltet. Perfekt. De idiotene har gått rett i fella. Hallo, hallo, Bituma. Hallo, vi hører dere dårlig. Åh, gudskjelov. Er det i orden å lande i denne tåken? Jeg tror kompasset er ødelagt. Det snurrer rundt. Er vi i riktig posisjon? Ja, selvfølgelig. Rullebanen er ledig. Vi venter. Bituma i det hele tatt. Sjåføren tar kanskje snarvei. Ikke mange butikker her, skatten min. Pappa, du er alltid så pragmatisk. Skatten min, du store min, hvor har du lært sånne ord? Arne, denne ordboken, jeg har kommet helt til P. Skatten min, du overrasker meg alltid. Ja, folkens, Roy valgte direkte inne fra Bituma. Kenguruen og Manhattan skal spille århundrets kamp. Hvilken spenning, hvilke følelser. Og her kommer kenguruene. Dette var da rart. Enig, vi hører dem, men de beveger seg ikke. Sett i gang. En felle. Det er kulisser. Falske fans. Og ingen Roy Walter. Vi er ikke i Bituma engang. Vi er i Bilbakras, finnen vår, Robur. Til tross for din såkalt intelligens har vi fanget deg. Det er ikke for tidlig. Ja, men dere måtte være tre for å klare det. Stille, Arne! Du er ikke på basketballbanen nå. Hva har du tenkt å gjøre med oss, hæ? Vi har ikke helt bestemt oss ennå, kjære Kevin. Min jæs og jeg kunne trenge god gjødsel til hagen. Men vi liker også dyrestek. Kjipt, ass! Og søte små blondiner med blå øyne. Men før vi kommer så langt har vi funnet på en veldig morsom liten lek. Jeg vil ha planten av gull, jeg vil ha den! Vær så snill og ro dem ned, deres høyhet. Alle vil ha den. Hun irriterer meg. Ti stille, vil du bli kastet til løvene? Nei, grunnen ikke. Så hold munn. Vi venter til i morgen med å bestemme skjebnen deres. Før den bort. Finnes det andre reisemåter? Ah,
synd du bare er et speil. Hva er etter din mening den beste måten å bli kvitt de to idiotene på? Min kjære onkel og den gamle Robert som stinker av parfyme. Lille speil på veggen der. En flaske gift for en vidunderlig idé. De to idiotene vil gå opp i røyk. Hvis ikke en av oss kommer på en idé ganske fort, er det ute med oss. Det er ikke så lett det. Det vi trenger er noe genialt. Genialt, la meg tenke. Slapp av, hun har ikke kommet lenger enn til pragmatisk. De kan ikke bare stjæle plantene av gull og la oss drukne denne rottefella her. Du vet godt at de folk er i stand til hva som helst. Det ser ikke ut som de blir enige om noe som helst. Hva mener du, Arne? Han tenker, du må la han tenke. Ja, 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 jeg føler at jeg nærmer meg noe. Et skritt til. Jeg har det, jeg er tre, men skulle vært fire. Fire? Roxana, selvfølgelig. Hva er det? Au! Hva er det du vil? Så litt trening for å holde meg i form. Det holder. Skal du ikke få oss løs? Ikke ennå, skatten min. Dere skal være ang. Pappa, du må ikke la dem gå! Hjelp meg! Kan noen hjelpe en kvinne i nød? Sånn! Frue, vi har kommet hit for å gjøre en avtale. Dere elendige kjeltringer! Så synd for romere prøver seg på vipera. Hva? Nei, det er umulig, jeg tror deg ikke. Æresord, Roxana, mannen din bedrar deg. Ja vel, jeg aksepterer betingelsene. Tjoho, hei! Og så litt cembalo-øving. Klapperslange på brød, ærede Robert. Du er en enestående vert. Min kjære, gleden er på min side over å ha så mye ynd og intelligens ved mitt bord. Jeg tenker at planten av gull snart er min. Min kjære onkel, jeg vil foreslå en skål. En strålende idé! For planten av gull! For planten av gull! For planten av gull! Jeg skal spille mitt favorittstykke for dere! Ops! Deg igjen! Merkelig, en øks gjennom bordplaten. Så forferdelig synd! Jeg var så nær! Jeg må bli kvitt den forferdelige mester...
Jeg fikk følelsen av å stå med forsvant i en avgrunn. Det er sånn som skjer, vet du. Nå! Roxana, hva gjør du her? Du sviker meg, Robur, akkurat som du sviker onkel og niese. Hva? Hva betyr dette? Dere må ikke høre på henne. Så gå ned i kjelleren og se. Kenguruen er borte. Robur har gjemt dem et hemmelig sted, så han kan få planten av gull for seg selv. Dette er en fryktelig løgn. Da foreslår jeg at vi alle går ned i kjelleren og ser etter om dette er sant, deres høyhet. Ja, selvfølgelig. Hva venter vi på? Jeg skjønner ikke hva som skjer. For en gang skyld er det ikke jeg som står bak. Jeg vil ha planten av gull, og jeg vil ha den nå. Planten av gull er min, og sånn skal det være. Hva? Ser man det? Det er sant, jeg har rett. Bare lurer i. Dette stemmer ikke. Jeg er uskyldig som et lite hvitt lam. Skjønner dere hva jeg mener? Ja, nå er det aldri. Ta det du. Jeg skal passe deg. Arne, du er en engel. Du har nok en gang ødelagt planene mine, Roxana. Karatekas, hjelp meg for denne kvinnen! Nei! Hjelp meg! Tålmodighet er en dyd! Og så forsvinn herfra, og ikke la meg se dere her igjen! I like måte, sier bare jeg. Man skal aldri si aldri. Jeg er gåen. Hvordan går det med deg, Kevin? Bare bra, du har det. Jeg har lyst på et godt, varmt bad. 3 måneders ferie. Nei, 6 måneder. Når er neste kamp? På cirka 4 timer. Hvor? I min tuba. I det virkelig min tuba denne gangen. Kenguru, her er vi igjen. Vi spiller basket, ja som en. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Vi hopper, dunker, så du den. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Vi takler, dribler, kommet frem. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Og 1, 2, 3, så sitter den. Og 1, 2, 3, så sitter den. I basket er vi kjempebra. I basket tar vi skikkelig av. Jeg er Arne. Jeg er Anton. Jeg er Nilsson. Jeg er Kevin. Jeg er Junior. Med hopp og sprett og sjo og hei, vi banker alle på vår vei. Og 1, 2, 3, så sitter han der. Og 1, 2, 3, så sitter han der. Og 1, 2, 3, så sitter han der. Kenguru, her er vi igjen. Vi spiller basket, ja som en. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Vi hopper, dunker, så du den. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Vi takler, dribler, kommer frem. Hei. Kenguru, her er vi igjen. Og 1, 2, 3, så sitter den. Kenguru, her er vi igjen. Og 1, 2, 3, så sitter den.